Det er litt tekniske problemer som førte til at jeg måtte reinstallere hele programvaren og sånt, så er endelig værbloggen tilbake nok så som normalt for både Merida og San Miguel og Stavanger. Ja, disse bildene er fra Merida nå i morges. Ja, sånn som bildet viser, så har det vært nattefrost. Det er jo helt utrolig så mye nattefrost det har vært i, holdt på å si, i år. Faktisk ikke i år. Det har ikke vært noe nattefrost i år. Men i fjor var det mye. Det er jo helt unormalt. Det går vel mot mildere tider, får vi håpe. Jeg var en tur oppe på helsesenter for å fornye reseptene. Og så er det ikke helt klare luft, men det er ikke så gale heller. Men noe varme, det skal vi vel ikke si at det blir. Så her, 12 grader. Jeg tror nok at det er litt bedre borte hos Norsk Fergeradio i San Miguel de Salinas. Men der får vi ikke se bilder fra i dag. På grunn av, ja, skal vi ikke si en teknisk feil, men får vi i hvert fall ta med oss langtidsvarsel og temperaturene, og de har det altså bedre enn oss, det er ikke tvil om det. Men så hele Spania er jo ganske kaldt, og det er jo ingen røde prikker i en eneste plass. Men det er det nok ikke heller når vi nå skal se på europaværet. Det er veldig lite rød farge å se. Nå skal vi se i Stavanger hvordan det ser ut der. Håper det ikke er for mye snø. I Stavanger må man vel stort sett si at det er ganske fint vær. Det er litt sånn kvitt dryss som ligger igjen på bakken, men det er jo kaldt da, så skal vi ikke akkurat skryte for mye. Men det er en del sol i dag, og temperaturen ligger i hvert fall så vidt over 0 grader. Men som langtidsvarselet vil vise, så kommer det til å komme snø om noen dager. Ja, se, det ser jo greit ut på veiene nå. Jeg bare håper at det ikke fryser på så det blir is da. Det er jo alltid kjedelig. Ja, her ser dere langtidsvarselet.
Det vi skal se på nå, det faktisk kaffebloggen fra i dag. Jeg har ikke funnet på noe annet å legge med. Jeg har hatt det så travelt på grunn av teknisk feil. Det blir forklart i kaffebloggen, det jo derfor jeg tar den med. Det er en riktig god fredag. Ja, vi får gjøre et nytt forsøk. Så dere sikkert oppdagte i bloggen den 9. Den som heter NRK produserer falske nyheter, så var det et eller annet veldig gale. Opptaket stoppte hele veien. Jeg fant ikke helt ut av hva det var. Så dagen etterpå da, så skulle vi prøve igjen. Og da fikk jeg ikke gjort opptak som var lengre enn 1,5 minutt. Og så fikk jeg ikke gjort opptak i det hele tatt til slutt. Så jeg klarte rett og slett ikke lage noe som kunne klippe seg sammen til en kaffeblogg. Nå har jeg gjenopprettet den der padden der til fabrikkinnstillinger og gjenopprettet den fra clouden igjen. Og jeg har gjort et prøveopptak på over 20 minutter. Så det ser ut som det kan funke nå, da. Ja. Oi. Må ikke glemme å drikke kaffe. Ja, så i går, sånn litt sent på dagen, da, så hadde jeg jo klart å få et gjenopprett av dette her. Så da lastet jeg opp kaffebloggen, Arels kaffeblogg 11.1.2018. Vi må totalt forby naturen. Og den hadde det vært veldig kjekt hvis de fleste av dere kunne gå inn og se på YouTube. Altså ikke på noen kopisider, på den originale kaffeblogg-siden som hette Kaffebloggen Merida. Altså kaffebloggen Merida. Og så leser de kommentarene på, ja, gjerne både på den fra 11. men også fra 9. Og se hva dere syns. Gjerne ta og kommenter det i kommentarfeltene under de to videoene. Se hva dere syns om de kommentarene. Jeg syns egentlig de var litt over streken. Men jeg vet ikke om det er ikke så vanskelig. Det er jo for ytringsfrihet, men og jo måte på ytringer, vil jeg si. Ja, skal vi se. Jeg lagde jo den dørende litte snutten i går, ja. Den var jo 3,5 minutt lang og ble lastet opp sent på kvelden, så jeg hadde egentlig ikke trodd at noen skulle interessere seg for en kaffeblogg som ble lastet opp så sent på kvelden. Jeg kunne ikke liksom ta på meg morgenkåpe og spille at det var morgenkaffetid heller, det vil vel alle gjennomskue. Så derfor ble det bare den der lille med Siri, og så den reprisen da. Så det var jo lite nytt i går. Thank you.
Ja, det virker jo ikke helt lovende, da. Vi må prøve igjen. Jeg vet ikke hva som skjedde. Nå må vi se. Jeg satt her og prøvde å sortere lapper når det stoppet jeg, for jeg har jo naturligvis hopet seg opp litt lapper med så mange dager uten. Nå må vi se. Trump truer med å kutte støtten til palestinerne. Støtte Trump-palestinerne, det synes jeg hørtes veldig rart ut. Galskap i Asia, der driver de å bleke sunn hud. Ja, ja. Det var sånn. Sveriges Radio som kunne fortelle den rare nyheten. Penisbleking har blitt det helt nye. Det er veldig inn. Du skal ha en lys penis. Penisbleking, hudbleking. Så kunne, politiet kunne bruke droner, jeg synes jo ikke, men hvordan i all verden skal vi nekte de det da? Nå synes jeg det var veldig mye romklang her, hva er det som er problemet? Vi setter denne bakom her, da kan det bli bedre da. Kanskje ha romklang? Ja, jeg tror det ble litt bedre, ja. Jo. Ikke perfekt, men litt bedre. Ja. Nå opplever vi jo rekord i gjenforeninger. Alle disse ungene som skal gjenforenes med familiene. Ja, det var noe voldsomt da. Hvis det stopper en gang til, så gir jeg bare opp, så får dere ha det. Men hvor langt var det kommet før det stoppte da? Ja, skal vi se. Nå opplever vi jo rekord i gjenforeninger. Alle disse ungene som skal gjenforenes med familiene. Ja, det var familiegjenforeninger, ja. Og det er jo veldig bra hvis de gjenforenes i det landet de kom ifra. Vi vet jo at tidsreiser eksisterer. Det har vi jo sett mange eksempler på. De reiser fra et land sånn, langt vekke, et eller annet sted. Mange plasser de kan komme ifra, klare tidsreise. Som 27-åringer, og når de er fremme i Norge, så er de 17. Så tidsreiser, det finnes. 85 000 gjenforeninger. Det er som en stor norsk by, det. 85 000 familiegjenforeninger, og en hele store norsk by. Åh, mer om MeToo, det gidder jeg ikke. Tyskere. Nei. Tystere er topp, sier trollet. Jeg vil si at det er umoralsk. Jeg var på byen, og der var det et veldig kort kvinnfolk som prøvde å sjekke meg opp. Da spurte jeg, er du virkelig interessert i meg? Eller vil du bare starte en ny MeToo-sak? Mye løyelse på Twitter. Det var vel alle de i den boken, var det ikke det? Jo, det var det. Uff, jeg har så mye lapper her. Jeg har lyst til å hive dem. Jeg har lyst til å komme gjennom dem. For
Det var jo en som skrev at det var jo det som var interessant, det var jo å høre når jeg klager på for eksempel at idretten bruker 10 millioner på First House for å få OL til Oslo. Altså 10 millioner på First House ifra kakelotterier og frivillighet, altså jeg synes det er ikke særlig bra gjort mot de som baker kakene. Og så sløser de vekk på First House, ærlig talt. Ja. Det var en på Twitter som mente at han visste hvordan han skulle få til en fruktbar diskusjon. Jeg har litt opplevd litt av det samme, jeg også. Du starter med å blokkere alle du ikke tror på. Eller alle du tror. Ikke det han skrev. Fruktbar diskusjon. Start med å blokkere alle du tror at kan være uenige med deg. Så begynner å diskutere. Jeg kan vel legge til, hvis du da ser at noen er uenige med deg, så kan du vel ta og rapportere og blokkere det også. Bare for å bare ha dine egne meninger, det er ikke sant? Politiet vil ha penisforlengerne på hele veien. Det er maktmisbruk. De kan stå under der. Nagel, Molau og Bigge. Åja, det var tre maktmisbrukere der. Ja, spesielt Molau og Nagel og Bigge. Ja, jo, det var overgripere det. Ikke om noen av de aktive politiet enda. For Stavanger sin del så håper jeg nå ikke det da, Molau må vel ha gått av for lenge siden. Hun var jo så senil sist jeg traff henne, det var helt utrolig. Nazilaget bedriver ikke satire, de bedriver mobbing. Det var vel litt sent å komme med den kommentaren der nå da, men jeg vet ikke hvordan gikk det med den rettssaken. Dette er jo helt feil. Det er jo gamle greier. Og ja, da styrker seg inn i litt sånn gamle greier. Ja, det var noe som galskap til julen jeg aldri fikk med for at den blokken har stukket seg vekk. Men dette er noe sånn personlig shopper. Det koster 3000 kroner timen. Det må du betale nå på en del kjøpesenter og betale for å få service. Før var servicen selvfølge, men det er vist bare skjelde. Giske og Støre. Nei, det er en for gammel. Det er noe man kommer forbi. Det har skjedd så mye der. Arbeiderpartiet. Skulle det dukke flere lik, hadde det bare ringe. Ja. Den har jeg vel svart på. Det var gammelt. Det var jo bra at den kan bla litt fort forbi, da. Lei av Støre, det kan du godt si. Og senking av fartsgrensene, det... Som sagt, det er jo bare i Romania at det tar lengre tid å forflytte seg fra punkt A til punkt B. Kronekursen, den er den verste han har vært på 10 år. Rikingene, de gleder seg over vår ulykke, for de blir enda rikere av det veien og en sinnssyk årsak. Jeg synes jo at det er helt sprøtt at den sentralbanksjefen får lov å fortsette med den terrorverksomheten han holder på med. Skal vi se, Statistisk sentralbyrå, de saboterte innvandringsregnskapen, men det kom da ut allikevel, så nå vet vi hvor mye de koster oss. Og det er mye, og ja, det må bli slutt. Det må bli slutt. NRK driver hets mot FRP. Ja, det er jo ikke noe nytt. Hvorfor skal dette... Dette er ikke mine notater, ser du. Jeg klarer ikke å lese hva det står. Sorry, jeg klarer ikke å lese det. Men jeg ser at det... Bare for å ikke få enda en reprisegreier, så river vi de av. Post. Er det noen som liker post? Det er jo stort sett bare inkasso og regninger og
innkallinger og... Jeg vet ikke. Jeg er ikke noe veldig glad i post. Jeg har aldri hatt... Jeg har aldri fått et kjekt brev, tror jeg. Det er derfor jeg ikke har e-mail heller. Jeg er vel... Jeg bruker ikke e-mail. Jeg har faktisk... Jo, jeg har en e-mail, altså. Jeg må jo ha det. Men jeg er jo aldri... Hvis det noen som sender meg e-mail, så får jeg jo aldri lese den. For jeg er jo ikke på e-mail. Nei, dere får heller sende det i posten, sånn rent fysisk, for at det... Jeg synes det også er spam. Men det der når det kommer sånn elektronisk, det i hvert fall spam. Altså, det må jeg jo si. Jeg er veldig glad i NAF. Jeg setter stor pris på NAF sitt medlemskap. Men når dere sender tilbud hele veien, og så sender dere motor til og med. Altså, dere sender motor i papir i posten, og så sender dere digitalt i tillegg. Altså... Det er jo spam, det er jo reklame, jeg vil ikke ha det jeg. Jeg vil bare ha viktige meldinger som angår meg. Jeg vil ikke ha at noen har kommentert en video på YouTube, eller ønsker å bli medlem eller venn på Facebook. Altså, det vil jeg se på YouTube, det vil jeg se på Facebook. Jeg vil ikke ha e-mail om det. Altså, det er jo dobbelt opp med arbeidet. Usynkron lyd på YouTube. Ja, det er et problem på YouTube. Det rammer en del iPhoner og en del iPader i alle fall. PC'er de har synkron lyd, mens mange iPhoner og iPader har problemer. Gamle operativsystemer, sånn som den har, klarer lyden. Mens denne her så har et nytt operativsystem, den har problemer med... Det blir synkdrift, rett og slett. Det blir usynkron lyd. Så at mange nordmenn har tillit til politiet. Hva for det? Ja, det var et godt spørsmål. Det var et godt spørsmål. Ja, den skal jeg like til å ta om igjen, men jeg er så lei av hele Arbeiderpartiet at jeg hopper rett over den. Hva for har de lagt OL til Korea? Ja, jeg lurt på. Det er ganske farlig, noen atomtrusselen der borte. Hva var det Fredrik Solvang sa på Dags 18, så var så sjokkerende at det måtte noteres ned? Jeg klarer ikke å forstå. Sorry. Men Fredrik Solvang er jo normalt en veldig bra programleder, så det var sikkert et eller annet han skulle ha skrevet for. Han er flink til å grille politikerne, det må vi si. Mange er litt sånn softe, de gir seg, men han står på, han forlanger svar. Norske jobber må prioriteres for norsk ungdom. Ja, det er jeg enig i. Og så står det noe om å prioritere noe annet som skal være billigere. Jeg vet ikke helt hva. Ja. Vel, den var rett og slett utdatert, så jeg droppet den. Sorry at jeg ikke har forberedt meg bedre, men... Jeg har heller ingen sponsorer, da. Jeg har nesten ingen som ser på heller, bare holdt på å si galninger. Nei, ikke bare. Det er noen av dere jeg liker. Det var et eller annet om Pirate Bay, men jeg... Altså... Det hender jo ofte at jeg har store problemer med å lese mine egne notater til og med, men disse her var jo helt håpløse. Her er det et eller annet om... Åja, han Fredrik, ja. Stå på og grill politikerne til de blir helt sprøstekte. Ja, er du flink, ja, du Solvang, du Solvang. Du kommer vel gjerne fra Korea, du som er ganske liten. Du ser i hvert fall sånn ut, så du kunne vært en sånn Korea-barn.
det er jo selvfølgelig bare hyggelig at det går an å bli så norsk, ikke sant? Nei, det er en av de beste programlederne NRK har. Det er ikke noe tvil. Vi var aldri ute... Jeg har et eller annet med mye tur å gjøre, men jeg forstår den ikke. Skriv litt bedre da. Hvorfor kan vi ikke få... Hva er det vi ikke kan få da? Det er kjekt å visse det også. Alle lagene i Pedersgaden bør fengsles for miljøets skyld. Nei, det var ikke akkurat selve lagene du tenkte på da når du skrev det, men... Jeg sier jo point. Jeg synes også at Pedersgaden har blitt et skremmende sted. Jeg så jo en salafist der. Plutselig så kom rett ut av en butikk rett foran meg. Så bare en liten lysåpning. Det er noe av det mest skremmende jeg har opplevd, altså. Salafist på så nært hold. Å pule for arbeiderpartier som knuller for jobbfrontlev, jeg vet ikke om det var morsomt. Vi skal vurdere om det var morsomt. Det er enda en lapp jeg ikke klarte å forstå. Så var det det med opera, ja. Det hadde jo vært litt kjekt da. Altså Obama han var jo bare sånn mulatt, er det ikke det det heter? Sånn halvneger. Mens opera hun er fullblown neger. Og i tillegg kvinnfolk. Og supersmart innenfor det hun holder på med. Men hun har jo ingen politisk erfaring. Så hun stiller egentlig like dårlig som Trump. For å bli president. Så det spørs vel om det er lurt av demokraterne å gjøre samme tabben som republikanerne. Dessuten, jeg tror ikke hun er valgbar. Altså, med mannfolk, sier jeg, men jeg vet det er faktisk en god del kjekke damer som ser kaffebloggen nok. Så, men med mannfolk. Vi ser ikke opera, det er dere kvinnfolk som gjør det. Ingen mannfolk ville stemt på opera. Så selv om ideen er god, så er det vel ikke helt godt. Husk å se filmen 13 Floor. Ok, ja, det skal jeg prøve å huske. Det var ganske bra det når du først sier det. Ja. Den er for gammel. Tåler en beskattning på en halv milliard, står det her. Men så lenge at du ikke klarer å lese hva som tåler en beskattning på en halv milliard, så vet ikke jeg. Ja. Ja, det var noe de hadde på radioen her på NRK-trollet. Det er noen som gjerne ikke helt forstår når jeg bare sier trollet. Da tenker jeg på NRK-radio, da tenker jeg på så et flerende kanaler selv. Så tenkte jeg at det ikke finnes så mange igjen. For de fleste de, har jo NRK-trollet klart å ta knekken på med dette DAB-prosjektet sitt. Men trollet de hadde nettopp et innslag i, var det i Norges klasse? At om noen få år så kommer jeg til å ha sex med roboter som er trukket med skikkelig sånn menneskehudlignende og varme og sånn. Rett og slett ikke er noen forskjell i å ha en sex med robot i forhold til å ha sex med et menneske. Da vil jeg så si ja til sex med roboter. Det blir ingen MeToo. Ja til sex med roboter. Ingen MeToo. Det synes jeg var veldig bra. Men så spørs det noe om det slår til da. Det er så mye som har vært spådd. Altså flygende biler, og jeg foreløpig ikke sett noe særlig til da. Hørte nettopp Kygo på trollet. Salget han stuper.
Det er ikke rart. Han bør begynne med gitar. Både sex og politikk er veldig oppskrutt, og du kan risikere at det... Etter 9 måneder kommer en ny Breivik. Uff. Nei, bli antinatalist du også. Ja, antinatalisme er jo bare å anbefale. Kulturministeren må dekke regningen etter sykkel-VM, har ikke jeg også sagt det, da jeg trodde jeg sa det. Men jeg tenker bare på fotball, jeg er helt enig. Ja. I Iran, der får nye lover tilbakeverkende kraft. Det er jo den temmelig spesielt. Åja, hurra! Erna har snakket med Trump. En vi ikke liker treffer en vi ikke liker. Er det noe vi skal være stolte? Ja, men skal vel si hurra for Erna har snakket med Trump. Det verker så Erna pisse Trump oppe ved ryggen. Jeg kunne ikke forvente annet. Altså, jeg hadde heller ikke tatt noe kraftig diskusjon med Trump. Altså. En ting skal Trump ha. Han vil bekjempe humanismen. Det er ikke helt av måten han gjør det på i det rette. Da, men det er jo så. Man skal jo ikke bruke... ufine metoder. Det holder det jo at vi har med denne andre enn gjør. Jeg datt av... Ja, vet du hva? Vet du hva? Det gjorde jeg også. Når jeg skulle høre denne pressekonferansen, så var det nesten umulig å forstå hva Trump snakket om. Det var jo bare svar det. Det var bare svar det. Altså, jeg hørte det ikke 4 ganger for å få med meg innhold, men hvis jeg fikk heller ikke sånn godt med meg innhold for dette, det var jo bare svade. Ja, det har jeg allerede sagt meg enig i, og ja, trollet de har i praksis sluttet med lokal-TV, det synes jeg er veldig tragisk. Det hadde de litt om i går, i hvert fall på Dagsatten. De sier at de har sluttet med lokal-TV for å tilpasse seg til et mer ungdommelig publikum. Tøys er det, tror du ikke ungdommen er interessert i lokalsamfunnet sitt? Altså, ungdommen gir vel fullstendig faen i linær TV i utgangspunktet. Altså, de bruker ikke linær TV, de bruker iPhone-en sin, de. Linær TV er ikke vits å satse på ungdom, altså... Ungdom vil ikke se linær TV, så, men jeg synes det der NRK har gjort med lokale sendingene sine er helt utrolig. Og så så jeg en gang på han der, han er egentlig ganske gode programlederen, men han får det jo ikke til. Altså dette Norge nå, det var jo et grusomt dårlig program. NRK de kan jo knappast kreve lisens for innhold på nettet. Altså NRK er en kringkaster. Det er det de har lisens for, altså det som er på nettet, det skal ikke vi betale lisens for, bare så mye dere vet det. Kan ikke ta lisens for nett, det går bare ikke an. Jeg aner ikke hvem som... Nei, den kan ikke jeg si, altså. Jeg er sikker på at det stemmer, men jeg er ærlig talt litt over streken, da. Ja, så var det det samme som jeg også lurte på, det er noen som liker post. Nei, jeg tror ikke det. Nå må vi se. Nå måtte redaksjonen avslutte, er han det? Nei, det er enda en blokk her. Ja. Så lenge at opptaket her fremdeles går, så skal jeg se om jeg kan bli ferdig med alle gamle lapper som jeg kan begynne på friskt mot. Macron vil forby falske nyheter, det har han allerede kommentert, for han kan jo ikke være den som bestemmer hva som er falske nyheter. Ja, den er vel nevnt, og har jo da spurt om det finnes noen norsk parti som ikke styres av et kvinnfolk, og jeg konkluderte med at
Senterpartiet og SV var de to som ikke ble leder av et kvinnfolk. Og så var det noen som påstod, men Arbeiderpartiet da? Ja, men hva med Hadjik? Det er jo hun som leder Arbeiderpartiet. Altså, Støre er jo satt ut av spill, han. Og der har du det problemet at siden at hun blir leder og statsministerkandidat, du kan jo risikere at Arbeiderpartiet vinner da, og da får vi en muslimsk statsminister. Det kan vi ikke ha, altså. Det kan vi ikke ha. Grande må aldri få bli kulturminister. Nei, aldri. Grande som kulturminister, tenkte jeg, hvilken katastrofe. Ja, så var den siste lappen, det var litt utenrikspolitikk. Venezuela har vel klart bevist at de ikke klarer å styre seg selv. Hvor mye olje og mye olje og mye fattigdom, og ikke noe oljefond. Og så påstår Venezuela at de kan styre seg selv, når de ikke engang har klart å sette pengene sine i et oljefond og gjøre noe godt ut av olje og få vekk fattigdommene. Det er noe veldig galt der, altså. Hvordan i verden klarer de å stelle seg så ille? Skal vi se. Så er det en blanke blokk, to blanke blokker, tre blanke blokker. Det er en fjerde blokk, men jeg vet ikke hvor den ligger. Jeg håper ikke at det er noe særlig med notater på den, da. Jeg snakket litt om Emil, forresten. Det var en ting jeg godt kunne tenkt meg også nevnt. Når det gjelder NAF, jeg sendte et krav til de her for en liten stund siden. NAF er en veldig bra selskap, så de dekker kravet mitt. Det er ikke noe problem. Det var bare det at jeg måtte sende inn noen bilag, og da måtte jeg vente til jeg fikk en mail fra NAF, som jeg da kunne sende eller legge ved de bilagene ved. Men jeg fikk aldri noe mail fra NAF. Jeg fikk en mail fra en helt ukjent mannsperson. Så jeg ikke visste at de jobbet hos NAF. Så den gikk jo rett i søppelbøtter, men jeg tømte den heldigvis ikke søppelbøtter, for langt om lenge så begynner jeg å lure på, da må det jo være et eller annet seg galt, da. Så jeg visste jo cirka hva dato denne mailen skulle ha kommet fra NAF. Går igjennom da, så i stedet for å lese på avsender, så leser jeg på innhold, og der står det da at det var svar på min NAF-mail. Men altså, jeg synes jo NAF, dere bør ikke bruke saksbehandleren sitt navn som avsender. Det må stå NAF. For ellers så tror folk at det er spam. Jeg trodde det var spam. Jeg bryr meg ikke om spam. Altså, her står det jo på YouTube, på kommentarene, sannsynlig nettsøppel. Og hvis YouTube tror at det er nettsøppel, så kanskje jeg forstår hvorfor jeg skal begynne å diskutere det med dem, altså se på hva det er. Nei, da ligger det som sannsynlig nettsøppel da. Så det er jo sånn som inneholder linker og sånn som kommer som nettsøppel. Nei, nå må jeg alvorlig begynne å tenke på å gi meg her. Skal vi se om jeg har fått noe vær fra forskjellige steder. Det er vel ikke tenkelig. Jeg har fått det fra Stavanger. Nå må vi se. Nei, jeg har vist ikke det når det kommer et stykke. Jo, jeg har noen bilder fra Stavanger. Så da får vi se. Da får jeg bare ønske dere alle sammen en riktig god dag, og så jeg ser på denne andre skjermen min tilfeldigvis akkurat denne Memories on Parade, så den har jeg lyst til å slutte med. Så får dere ha en riktig god dag alle sammen, og så ikke glem å gå og så les kommentaren på den videoen i går, og så si hva dere synes om det.
Jeg synes det der var langt over streken, altså. Egentlig så burde det vel nesten vært politianmeldt, men det får jo en av dere eventuelt gjøre. Ja, ha en riktig god fredag. I met your friend in the park the other day. She smiled and walked away. I stopped and tried to find a name in my mind, but it must have slipped away somewhere down the line. Ja, da tenkte jeg bare vi skulle ta en rask kikk på været. Nå ser det ut som den padden verker, sånn at jeg kan få lagt en værmelding litt senere I dag. Dere ser dere snø I Stavanger. Disse bildene her litt mørke. De jo tatt litt tidlig da. Men det jo mørkere I Stavanger enn I Merida.
Vi får med et lite bilde her ifra og om et lite øyeblikk. Det her har vært minst like kaldt her som i Stavanger. Men vi får jo bedre dagstemperaturer da. Jeg liker ikke denne frosten. Jeg gjør ikke det. Nei, da kommer værmelding på værkanalene litt senere, så dere får ha en riktig, riktig god dag alle sammen. Grusomme ting skjer i naturen. De siste ukene har vi vært vitne til tragiske ting. Grusomme ting. Senest i går fortalte TV 2 den grufulle historien om ulv som hadde drept sau. Det er en ordentlig lille tragedie, sa bonden. I forrige uke fortalte en fortvilt reineier at havørn forsynte seg av reinflokkene. Den kyniske og utspekulerte ørnen drepte reinkalver. En lille tragedie, mente samen som ble intervjuet. Nå er ikke jeg all verdens bevandret i denne naturen, men jeg blir mer og mer for en nedleggelse av hele marakelset. Vi kan ikke tolerere at ulv tar sau. En gang så jeg en katt som hadde tatt en mus. Dette grufulle synet har fulgt meg siden. Jeg gråt i flere døgn. Jeg fikk ikke sove. Jeg kunne ikke spise, bortsett fra et par pølser og litt kylling. Bare tanken på dette grusomme barbariet ute i naturen gjorde at jeg ble liggende i fosterstilling på kuskinnteppet mitt og hulke over disse stakkars dyrene som må leve med denne typen overgrep. Hvorfor, ropte jeg. Hvorfor? Men svette og tårer blandet seg på innsiden av skinnjakken. Snue blandet seg med sinne og fortvilelse da jeg gjorde et tappert forsøk på å grille koteletter, og hjortegeviret på veggen ga meg ingen svar. Dreping og spising har ikke noe i naturen å gjøre. Enten må dyrene få streng beskjed om å ta seg sammen, ellers må vi bare legge ned hele naturen. Vi kan ikke ha en natur der det er spis, eller bli spist som gjelder. Mine unger skal ikke måtte vokse opp med en natur der den sterkeste overlever er regelen. De oppfører seg som de der ute i naturen. Noe må gjøres. Vi kan ikke ha det sånn. Vi må legge ned naturen ansikt med gledestårer. Lån ta en naturvennlig luks. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. If you don't have any art, you're pretty much lost.